Hei og velkommen til gården min i Farming Simulator 15. Jeg tenkte jeg skulle vise dere litt hva dette spillet går ut på. Kanskje jeg klarer å vise dere hvorfor det faktisk er ganske morsomt, selv om det kanskje ikke er helt den settingen som appellerer til den største gruppa med spillere i utgangspunktet. Du trenger definitivt ikke å være bonde for å synes at det er mye god underholdning her. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere litt av gården min. Den har jeg holdt på med en stund, så det er ganske mye mer utstyr her enn det man begynner med. Men det får duge til å vise dere litt om prinsippene bak hvordan spillet fungerer. Rett her opp har vi et jorde hvor en datastyrt spiller, noe innleid arbeidskraft, jobber for meg. Så vi kan ta en traktor og kjøre opp og se hva som skjer. Her er altså en datastyrt medhjelper som er i gang med å så bygg, hvis jeg husker riktig. Samtidig så harver han og gjødsler. Så det er omtrent så effektivt det kan få blitt. Og nå står hastigheten her innstilt såpass høyt at det allerede har begynt å spire under traktoren min her. Så før han er ferdig med å så jordet, så er han klart for tresking. Så hvis man skrur opp hastigheten på det høyeste, så går det nesten i overkant fort. Her oppe har jeg et annet lite jorde. Der er kornet ferdig, så vi kan jo sette i gang en skurtresker på det lille området her, kanskje. Da kan jeg selvfølgelig velge å hoppe ut av traktoren min og løpe til skutreskeren, men jeg vil egentlig bare trykke på tab, så får jeg sirkulert gjennom alle kjøretøyene mine. Her var pick-upen min. Her var en skutresker, men det var ved feil jordet. Skal vi se, jeg har en til. Her, nå snakker vi. Ja, nå ser jeg at jeg har litt korn i tanken her. Da må jeg kanskje tømme ut det først. Da har man kontroll på omtrent alt som har funksjoner på diverse kjøretøy. Så kjører jeg ut den sånn, og så bytter jeg til traktoren min med henger som står rett nedi her. Der var den. Det er forskjellig hvor kraftige traktorene er, og det merker man godt når man drar tunge ting. Så dette er vel en traktor som er litt midt på treet. Med full henger så går det ganske trangt. Skal vi se. Sånn. Nå tømmer den. Så kan man følge med på tanken nede i høyre hjørne av skjermen. Hvis man vil, så kan man også kjøre parallelt med en datastyrt skutresker og tømme den mens han holder på å treske. Det er også en av de, eller kanskje den dyreste skutreskeren i spillet. Så de man begynner med er mye smalere og tregere, så det tar mye lengre tid å treske et jord. Men etter hvert så får man mye mer effektivt utstyr og kan høste mye, og så håndtere i det hele tatt mye større områder. Vi kan jo begynne å gjøre det litt manuelt her, da må vi først, skal vi se. Vi bytter til den, skal vi se, lower header med V, sånn det.
Eternal Harvester. Sånn, da snakker vi. Som dere sikkert forstår, så tar det litt tid. Det er fullt mulig å gjøre alt på egen hånd, men hvis man skal drive effektivt, så må man nesten nødt til å leie datastyrte medhjelpere som kan bidra. Det er ganske enkelt å gjøre det. Det er bare å sette i gang. Still opp utstyret der det skal brukes på et jorde, og trykke på H. Så går resten av seg selv, egentlig. Det eneste man passer på da, er at etter hvert så blir tanken full, og da må man tømmes, selvfølgelig. Det må du gjøre selv. For uten korn så kan man så poteter, eller er det rødbeter, eller hva en eller annen form for beter, i hvert fall. Og det er det jeg har gjort på dette jordet, da. Jeg kan si at det er spesial utrustning for å håndtere en del forskjellige ting man kan så. Jeg skal ta en titt på butikken, bare for å gi litt inntrykk av hvor mye det er å forholde seg til her. Kan, ja, gå inn på skurtreskere, for eksempel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 forskjellige modeller, pluss, ja, så vet jeg nærmere ikke hva det var. Man har utstyr for å lage halmballer, eller, ja, frontlastere til traktorer. Man har motorsager, alt mulig rart som man kan ha bruk for. Man kan investere i drivhus, eller solkraftverk, vindkraftverk, plantetrær. Eller selvfølgelig drive med skogsdrift, da, hvis du befreser tømmervogner, kvistfreser, skogsmaskiner. Det er i det hele tatt mer enn nok å utforske her. Jeg tenkte kanskje vi kunne ta og kjøpe den skogsmaskinen her. Den har jeg hverken hatt råd til før, eller prøvd før. Men nå kan vi jo undersøke hvordan den fungerer. Så når man kjøper noe, så blir det levert til en butikk. Hvor er man? Her. Kan plukke opp ting. Så la oss undersøke hvordan denne saken her fungerer. Jeg har jo ikke noe sted å oppbevare tømmerstokkene, men den både kutter og kvister trær. Skal vi se. Armen og kloa fungerer jo ved at man bruker, som den styres med musa. Og har forskjellige funksjoner avhengig av hvilken musetast man holder inn. Så nå er det venstre musetast. Vri til sidene. Eller opp og ned, avhengig av hvilken vei jeg drar musa, mens jeg holder venstre musetast inn. Så jeg bytter til høyre musetast. Så har jeg andre funksjoner. Og hvis jeg trykker ned begge musetastene, så får jeg enda flere funksjoner. Så nå går det styr på. Det er ikke alt som er veldig intuitivt, men man vender seg til etter litt trening. Skal vi se om jeg klarer å få plassert denne her rundt stammen her, da. Det er ikke sikkert. Jeg tror kanskje gran hadde vært bedre egnet til det her. Skal vi se. Vi prøver.
Sånn, nå snakker vi. Hvis jeg bare får tak. This tree type is not supported, da. Greit, skal vi se om vi kan finne et grantre noe sted. Her oppe er det flere å... Flere å velge i. Se, press O for å endre på... Ja, riktig, jeg kan jo velge hvor lange tømmerstokker vi vil ha til neste. Jo lengre det jo bedre betaler de. 8 meter blir bra. Tar jeg. Sånn, skal vi prøve på den granen her da. Har vi fått plassert greit, må jeg tro. Det ser ikke ut som om man har helt tak på stammene. Fikk i hvert fall opp valget om å kutte. Vi prøver X. Se der, ja. Der har vi tak på stammen. Hva gjør vi nå? Holder inn X tydeligvis. Se der, vi har fått en fin tømmerstokk på 8 meter. Ferdig kvist da. Det var ikke verst. Neste steg nå blir da selvfølgelig å hente tømmerhenger og laste det opp i den og kjøre ned av gårde til for å få solgt det. Innimellom så kommer det tilbud i butikkene så man kan få litt prosenter på hva det som er til salgs. Så ser vi et tilfelle av her, skal vi se. Sales. Så hvis man tålmodig så kan man spare en del penger på handle på tilbud. Det er ikke bare prisene på utstyret som svinger, det gjør også prisene på det man selger. Skal vi se. Her kan man følge med på hvilke priser som vet for eksempel har på de forskjellige plassene som man kan selge til. Så disse prisene svinger da. Og innimellom blir det veldig stor etterspørsel. Det blir en krise og stor mangel på bygg, for eksempel, altså kanskje man kan få dobbelt pris på det. Så hvis man har råd, så kan det være gunstig å lagre kornet sitt i silo. Kan vi gjøre noe? Har man et siloanlegg her som rommer de forskjellige typene korn? Så ved å tømme det i siloen, så har man det lagret, så kan man hente det ut igjen når prisene blir bedre.
Da var hengeren full med hvete. Og han er merkbart tyngre å dra på. Men vi kan jo bytte ut denne traktoren, for den er ikke blant de raskeste. Skal vi se, da kommer vi fra med Q, tror jeg det var. Ja. Så vi får se om vi kan finne beltetraktoren vår. Den er... burde være bedre egnet. Her var den, ja. Ser ut som treskeren er ferdig. Det burde jo selvfølgelig ikke vært fornuftig å kjøre gjennom en planta åker sånn, men avlingene tar ikke skade av det i dette spillet. Sånn. Nå får vi se da. Ja, det var bedre. Det meste føles ganske... skal ikke skryte på meg at jeg har voldsom erfaring av det virkelige livet med å kjøre jordbruksmaskiner, da. Det meste oppleves som ganske troverdig. Når man kjenner ting på det man trekker, og i det hele tatt. Men det er jo... hvis man går litt utenfor det som er meningen at man skal gjøre, så er det ikke alt som... det er like realistisk. Man kjører i full fart over fjellet og hopper med traktorer og helt opp. Men sånn i det store og det hele så føles det ganske troverdig. Ikke prisen akkurat her, men jeg tenkte bare jeg skulle selge et last bare for å ha vist hvordan det gjøres. Her, oi sånn. Kjørte jeg for langt. Der, unload. Strømmer pengene inn. Noe av det jeg liker ved det spillet er at det er, i tillegg til at det er et veldig rolig tempo, så det er noe man kan pusle litt med nå og da, hvis man bare vil slappe av litt. Spille i 5 eller 10 minutter, om man gjør noe annet, så liker jeg at det er, man forholder seg veldig lite til menyer. Nesten alt som må gjøres, det er... det gjør man manuelt, enten er å gi selve spillet. Du tømmer kornet i et sluk, eller styrer funksjoner på maskinen. Du velger ikke hva som skal skje i en meny, for å si det. Selv om det selvfølgelig finnes vakrere spill, så synes jeg det er helt kurant. Nå ser vi at sola er i ferd med å gå ned over åsen bak oss. Det er skiftende vær, det kan snø og regne. Det har jo ikke voldsom innvirkning på spillet, men du kan ikke treske mens det regner eller snø. Bortsett fra det så er det stort sett fritt fram, men gir jo det. Det gir jo spillet litt variasjon i visuelle opplevelser, hva? Så det var bare en liten brøkdel av hva man kan finne på her. Hvis man skulle begynne med kyr, for eksempel, så er det en hel haug med maskiner involvert for å produsere fôr til dem. Så det er nok å ta seg til. Men jeg håper at denne lille titten her kunne bidra til at dere forstår.
på litt bedre enn hva spillet går ut på i hvert fall. Så det får være nok for nå. Takk for nå.